Shurika Hansen, du opprinnelig fra Somalia, kom til Norge da du var 12 år gammel, og har i voksen alder engasjert deg i temaer som kvinners rettigheter, innvandring og sosial kontroll. Og Shurika, du har jo fått litt forskjellige reaksjoner på noen av dine innlegg. Stemmer. Kan du si litt kort om hva de kronikkene handlet om? De har i hovedsakelig handlet om sosial kontroll og æreskultur og kvinners rettigheter i innvandrermiljøene, spesielt i muslimske innvandrermiljøer. Og reaksjonene har egentlig vært utifra hvem som har lest og hvilken gruppering de tilhører. Det har vært slik at norske nordmenn har vært veldig positive til mine innlegg, i hvert fall majoriteten av dem. Der de både har gitt ros for at ting kommer ut i dagslys, og at det kommer fra en innvandrer selv som har vokst opp i Norge. De mest negative har kommet fra muslimsk ungdom, noe som har overrasket meg veldig. Der de er fornærmet og krenket over at islam blir nevnt. Der de egentlig overser og ikke vil fokusere på de problemene jeg prøver å ta opp. Og det er en form for polarisering som jeg har sett, der parallellsamfunnet får vokse i fred. Hva slags negative reaksjoner er det du har fått? Hva spesifikt er det de har uttalt seg om i forhold til deg? Har du noen eksempler på hva? Eksemplene er vel det der at de prøver å stemple meg som rasist, eller islamhater, eller innvandrerkritiker. Det synes jeg er veldig morsomt. Man kan bli stemplet så fort for så uskyldige ting. Tenker du at du ville fått andre typer reaksjoner om du for eksempel var etnisk norsk? Og hva slags type reaksjoner tror du du kunne fått da? Ville nok fått litt mildere reaksjoner fra for eksempel ungdommer fra minoritetssamfunnet. Det tror jeg. Om jeg ville fått annerledes fra nordmenn, det vet jeg ikke. Men hadde nok vært mye lettere for nordmenn å stemple meg som rasist dersom jeg uttalte meg om samme temaene og var etnisk norsk. Vil du si at det er ekstra vanskelig å på en måte få satt deg i bås fordi du selv har innvandrerbakgrunn? Det tror jeg. For de som vil vite om disse problemene, så er det ikke noe problem for dem å bare la meg være i den båsen jeg er i. Men for de som ikke vil at visse ting skal komme ut, så er det mye lettere for dem å sette meg i bås. De prøver å skyve meg til der de synes er mest negativt, da, for å ikke forholde seg til det jeg sier. Hva tenker du om det med sosial kontroll i Norge? Vil du si at det er et stort problem i Norge, eller ikke så stort problem, sånn som det er i dag? Det er et stort problem for de som opplever det, og de som er under det hele tiden. Og for de jentene som opplever det sterkt på kroppen, så vil jeg si at det er det største problemet de har. Mange vil nok påstå at vi har andre typer problemer som er viktigere, men sosial kontroll, der du blir styrt, der du blir fortalt hva du skal gjøre, hva du ikke skal gjøre, hvem du skal være sammen med, hvem du ikke skal være sammen med, det er en måte å prøve å ta herredom over noens liv, og det er nok et ganske stort problem for veldig mange. Hvordan er det med personer i Norge med minoritetsbakgrunn som også tar avstand fra sosial kontroll og aktivt går ut og ytrer at de tar avstand fra det, har de en sterk stemme i Norge i dag? Det spørs om du spør igjen da. Om du spør nordmenn, så har de sterk og viktig stemme, men om du spør de som utfører sosial kontroll, så har de både svak og generaliserende stemme. Jeg tenkte på de som har en minoritetsbakgrunn. Altså er det mange av de som tør å gå ut og uttale seg om at de er imot dette her? Ikke mange. Og det kan kanskje komme av at vi som allerede har gjort det har fått så mye hets, så mye trusler og så mye trakassering at folk blir skremt av å gjøre det. Det er veldig trist. Debatten om innvandring er blitt ganske polarisert med sterke meninger både på ytre venstre og ytre høyre side. Med kallenavn av og til med på hverandre som henholdsvis rasister og xenofober fra venstresiden, og for eksempel naivistiske globalister og godhetstyranner på høyresiden, og så videre. Hva tror du er årsaken til at man ikke klarer å møtes på midten under slike debatter? Det har vært litt unyansert debatt, egentlig. Det er folk som har frontet den ene siden og den andre uten å møtes i midten. Jeg for eksempel har ikke definert side. Jeg tilhører hverken på høyre eller venstre side. Og derfor blir det mye lettere for meg å se ting fra begge sider.
og heller fokusere på de sakene jeg opptatt av. Men de avler hverandre, altså de trigger hverandre, og de irriterer hverandre, og de er motpoler. Og det er det som gjør at det blir flere og flere ekkokamre, og at det blir enda mer polarisert. Vi har egentlig ikke noen sjans så lenge folk fra begge sider driver og kaster skitt etter hverandre. Det må være flere på midten. Altså hvis vi tar venstre og høyre siden hver for seg, så har de jo litt forskjellige argumenter for og imot innvandring i Norge. Venstre siden har blant annet eksempler som at innvandring er kulturberikende, blant annet gjennom restauranter og forretninger, og at innvandrere ofte kan være mer villige til å ta på seg lavt lønnede jobber, og at mangfold generelt bidrar positivt til samfunnet. Hva tenker du venstresiden har rett i sine synspunkter, og ikke nødvendigvis bare de eksemplene her, altså, men sånn generelt? De har jo rett til at innvandring kan bidra til, og bidrar ofte til at det er flerkulturelt, og at det er god mat og kanskje litt mer fergerikt samfunn. Og at de kan bidra til litt andre kulturer som vi ikke er vant til. Men da må man ikke bare se på den gode siden. Det må også ses på den dårlige siden, som bidrar til en god del av de spørsmålene jeg prøver å ta opp hele tiden. Og det er der jeg kommer til det neste spørsmålet her, om hva du tenker at høyresiden har rett i sine argumenter, som gjerne gå litt mer på innvandringskritikk da, i debatten. For eksempel kommer de med tilfeller av sånn som sosial dumping, er jo noen eksempler de har, økning av overfallsvoldtekter, arbeidsløshet og kriminelle bander. Og noen ganger så viser de jo for eksempel da, til det de kaller for svenske tilstander. Men ja, både med dette og andre argumenter, hva tenker du høyresiden har rett i med sine synspunkter? De har nok rett i også. Når man hører ordet svensk tilstand, så gruer jeg meg alltid til å bruke det ordet. Men hvis man ser egentlig bakgrunnen for ordet, så er det at det er innvandring som er ute av kontroll. Det er innvandring med folkegrupper som ikke vil la seg integrere. Det er mennesker som heller vil være med egne enn å gå ut i det samfunnet. Det er økt kriminalitet som kommer av at de ikke har nok jobber kanskje, eller ikke integrert seg nok. Så når høyresiden prøver å bruke dette, så har de jo rett i at dette også skjer i Norge. Og det ser vi klart i Stovner skolen nå, som må ha politi. Det ser vi i antall voldtekter, eller mennesker som skulle gått ut av landet, blitt kastet ut av landet, som driver og dreper eller skader. Vi ser antall bilbranner. Så de har ikke helt 100% feil. De har jo rett i det som skjer. Å kalle det svenske tilstander er kanskje litt uheldig på grunn av assosiasjoner folk har med det ordet. Stadig flere personer med innvandrerbakgrunn uttaler seg også kritisk til innvandring i flyktningdebatten. Og som noen da vil mene er på tross av at de selv har innvandret på et tidligere tidspunkt selv. Og det viser støtte til innvandringskritikerne sine synspunkter. Tror du at dersom flere personer med innvandrerbakgrunn uttaler seg i denne debatten, og da ikke minst også kritisk, ikke nødvendigvis bare positivt, tror du det kan bidra til mindre polarisering når det da kommer fra dem selv? Da? Både og det igjen så spørs det hvordan spørsmålene blir stilt, eller hvem som er aktiv i debatten. De på høyresiden, eller ganske mange, vil kanskje ta ting ut av kontekst og bruke det til egen vinning. Og da er det viktig å være konsekvent med hvordan vi fronter de sakene. Ved at jeg selv har vært kritisk til innvandring, så har det jo vært mest med at vi ikke skal bare ta imot en god del mennesker og plassere det et sted, uten mål og mening. Vi kan jo se flere byer i Sverige, der det er flere no-go-soner, der integreringen har gått helt skeis, og at det ikke har vært kontroll. For å unngå den delen så er det litt viktig å lytte til mennesker som faktisk har erfaring med disse tingene og som selv har vært flyktninger og som vet. Også bør det være enda strengere krav til innvandrere som kommer, spesielt flyktninger fra muslimske land, der det er klare grenser og regler til hva som forventes i Norge. Det å nekte småbarn å leke sammen med andre barn, eller det å ikle små jenter hijab, eller det å prøve å innføre kjønnsdelt svømming, det er ikke greit. Og det er med på å stagnere hele flyktningssituasjonen.
Jeg har ganske mange ganger skrevet og sagt at jeg forventer at mennesker som kommer hit følger de reglene som her. Dersom man ønsker seg parallell samfunn der sin religion og sine regler de eneste dominerende, så har man kanskje kommet litt til feil land, og det et tabu ord å si, egentlig. Jeg vet at jeg som norsk somalisk ikke kan dra til Somalia nå og leve som en nordmann. Det helt uaktuelt. Og da kan ikke somaler heller komme til Norge og leve helt somaliske med de reglene de har flyktet fra. Det noen måte å kunne bidra til å få høre flere av de stemmene fra innvandrermiljøer i debatten i dag? Og på en måte... En måte å motivere dem på? Ja, altså på en måte til lettegjøre for at flere fra innvandrermiljøer uttaler seg i media enn det man gjør i dag. Tenker du det noen gode løsninger på det? Da må det være tryggere, det det første. Det ikke trygt for oss å uttale oss. Flere av oss må ha politialarmer, og vi lever under hard press. Jeg skjønner at det ikke attraktivt for noen å kaste seg inn i debatten når du 24 timer under press og angrep fra mange kanter. Så det hadde nok vært litt lettere om de hadde visst at det faktisk var rettssystem som beskyttet dem. Men dessverre så rettssystemet i dag så dårlig at det ganske mange holder seg unna debatten, kun for å redde seg selv. Mm. Så det en litt kontroversiell, eller en ganske kontroversiell uttalelse som ofte har kommet fra de som ofte regnes for å være litt på ytre høyre side, som sier det at islam kan ikke gå overens med et vestlig demokrati. Hva tenker du om en sånn påstand? Det ligger noe i påstanden. Vi skal ikke bare dumpe den. Det mange islamske regler som ikke forenlige med vestlige verdier. Og det det jeg tror de prøver å si. Men igjen må ting bli sagt på en måte som ikke helt totalt uspiselig. De tingene som ikke går overens med vestlige verdier, det har jeg sagt ganske mange ganger. Det selvfølgelig kvinners rettigheter, det mange muslimske menns syn på kvinner, for eksempel, syn på vestlige verdier. Hvis de ikke på en måte i kontakt med det individet selv føler innest i hjertet sitt, så kan de ikke fungere i et vestlig samfunn. Det går an å legge fra seg mange av disse tingene, og hvis ikke det går, så blir det vanskelig både for samfunnet og den personen som har kommet hit. Tenker du den anledningen at en form for sekularisering av islam kan i hvert fall bidra til den positive delen med det at det skal kunne gå overens med et vestlig demokrati? En av grunnen til at Vesten så vellykket i mange områder, som økonomi, fred, menneskerettigheter, kvinners rettigheter, nettopp det at det blitt sekularisert. Vesten har gjort det slik at religion og politikk på en måte har to forskjellige roller å fylle. Der religion mer personlig, og der politikk med på å styre og fordele goder. Og hvis man skal gå ut fra sharia-lov, så ikke de to delt. Der både religion, det personlige, og lovene i sammen. Og det ville nok hjulpet mange, mange muslimske land, om de to kunne blitt skilt. Jeg for litt mer sekulært samfunn, mye mer sekulært samfunn egentlig, der religion kun har privat rolle, og ikke noe mer. Så når det kommer til media og deres nyhetsformidling, og da det ofte at man hører om mainstream media, da, at det en måte å omtale de mest kjente medieformidlerne på. Har disse medieformidlerne, tenker du, en positiv eller negativ påvirkning på hva folk mener om innvandring? Er media objektive, eller synes du de bidrar til polarisering? Det godt spørsmål. Jeg synes jo at mediene gjør egentlig en grei nok jobb, men de nok veldig berørt av berøringsangst, og de tenker nok litt mer på hvem de treffer med det de publiserer. Jeg tenker at de muligens også bidrar til polarisering, at de bidrar til at folk ikke får fulgt sannheten. Når de skriver om for eksempel Stovner skole, da, så har det jo foregått så lenge og så mange år at dette skjedde ikke i går. Og da spørs det da om de egentlig hadde turt å gjort det, skrevet om det.
da kunne jo de kanskje blitt beskyldt for å spre rasisme eller islamhater, så det ligger ganske mye frykt i dem. Jeg egentlig glad for at vi har litt alternativ media nå, selv om mange kan mene at det rasistisk motivert, eller hva de måtte mene. Man ser det man klar for, og jeg ser at vi klar for å få andre nyanser, og andre stemmer ut, og at ting ikke blir pakket inn. Tror du at hvis man leser både såkalt mainstream og det mange kaller for venstreorientert media, og i tillegg leser mer høyrerettet og alternativ media, da, som man av og til omtaler det som, hvis man på en måte leser begge disse sidene, vil man mer eller mindre kanskje summa summarum da få et helhetsinntrykk? Det tror jeg. Jeg gjør det. Jeg leser litt forskjellig. Jeg vet at ved å lese for eksempel reset.no, så vil jeg få litt andre vinkling på ting enn det jeg vil ha fått på VG. Og ved å lese både VG og de andre mediene, så får jeg et bilde der jeg selv kan vurdere hvordan ting blir, og ikke bare hvordan det blir fremstilt. Det også veldig viktig at man prøver å forstå at de forskjellige mediene har en historie med hvem de har frontet før, hvilken side de på, og at journalistene forskjellige. For å forstå et helt samfunn, så kan du ikke holde deg til en side. Du må nesten pendle mellom de forskjellige sidene. Jeg vil anbefale flere å gi disse sidene en sjans. Ikke bare tenke at dokumentet.no eller reset.no er fra høyresiden, men holde seg til den andre. Det bidrar til polarisering hvis vi holder oss til en side. Det beste er egentlig å være på flere sider, forstå, og så gjøre seg selv en tjeneste ved å ha kunnskap på litt bredere, skjønner? Absolutt. Ikke bare ha en side. Tenker du at muslimer lett blir generalisert som terrorister i etterkant av terror utført av islamister, og hva kan være årsaken til at enkelte ikke skiller mellom muslimer og islamister? Det første spørsmålet, jeg tenker ikke og tror ikke at muslimer blir generalisert, ikke hele muslimer i hvert fall. Da har jeg ikke fått med meg så mye. Men at enkelte blir det, ja. Men det har jo mange grunner til det. Når det finnes moderate muslimer i dag som kjemper for retten til å ha private muslimske skoler i Norge, så er det jo med på at de generaliserer seg selv, de setter seg selv i en bås. Og så er det enda flere som kjemper for retten til nikab eller kjønnssegregasjon. Og det gir jo litt bål, altså det gir jo litt fyr til bålet så på den andre siden. Men når høyresiden, på en måte den ytter høyresiden, skal uttale seg om dette, så blir det på en helt annen måte enn den vanlige nordmannen. Og hva andre spørsmål husker jeg ikke. Ja, nei, det kan jeg ta på nytt. Hva kan være årsaken til at enkelte ikke skiller mellom muslimer og islamister? Da har de kanskje ikke skaffet seg helt... fordi islamister tilhører jo islam. Muslimer tilhører islam. De har en ting til felles, og det Koranen. Og så er det jo... mange millioner forskjellige mennesker. Jeg tror nok at ganske mange er lei av islams rolle i Vesten, og spesielt etter alle disse terroraksjonene. Mange er vel triste og lei og frustrerte og vet ikke helt hvordan de skal uttale seg eller uttrykke seg. Det er feil å legge skyld på så mange mennesker. Det finnes gode muslimer, og det finnes onde muslimer. Og det er veldig viktig å kunne skille mellom de. Det hjelper ikke muslimske ungdommer, for eksempel, å lese på nettet hele tiden at islam er ondskapens verden. Ja, det finnes veldig mye dumt i islam, og veldig mye stygt i islam, men det er ikke greit å ha muslimhat, og det er det jeg hele tiden prøver å få fram. Islam fortjener kritikk, hardt kritikk, nådeløs kritikk, for det er mange onde handlinger som blir begås av ved islams navn. Men det muslimhatet som foregår uten å forsvare noen muslimer, den er også like grusom, fordi det blir begått mot mennesker. Og hvis vi da klarer å skille mellom de to der, og at det er helt greit å kritisere islam, men ikke greit å hate muslimer, så tror jeg vi kommer ganske langt. Noe som har kommet litt opp i media nå i det siste, er jo blant annet dette med barnehijab.
Hva tenker du om bruk av det? Sylvie har sagt, eller har nevnt en gang at bruk av barnehijab er å seksualisere små jenter. Og det tror jeg hun har rett i, utifra hva hijab egentlig blir brukt til. I mange land så blir hijab brukt til for å undertrykke kvinnen, og for å holde en styr på mannens lyst, der kvinnen egentlig er sexobjekt som ikke skal friste andre. Jeg synes det er helt uhørt at små jenter helt ned til barnehagealder skal dekke seg til for å styre mannens lyst. Noen kaller det mote, og at jenten må prøve ting og prøve seg fram, og det blir helt feil. Hvis jeg hadde hatt en datter i barnehagealderen, så hadde ikke jeg kalt det mote ved å sminke henne fullt av sminke og kle seg som en voksen dame. Begge to er like uansvarlige. Det er stor økning av barnehijab nå. Da jeg var på den alderen, så jeg aldri noen barnehijab. Jeg fortalte i mitt intervju til Minerva at jeg gikk med fotballshorts, og jeg løp rundt med mine brødre og var helt fri. Og nå ser jeg til og med at det er en stor økning av ønsket om kjønnssegregasjon, der jenter og gutter skal svømme på forskjellige svømmehaller, og det blir også like feil. Det er en økning vi egentlig ikke bør ha i Norge i 2017. Og stemmer det også at, jeg vet ikke akkurat om det gjelder barnehijab, men noen av de tingene aksepteres jo ikke engang i en del av de landene hvor man ellers har hijab, altså Nord-Afrika og Midtøsten-regioner, og så likevel så er det en debatt her i Norge. Dag inn, dag ut er det kvinner som blir drept, torturert, slått, fordi de ønsker å befri seg selv fra hijaben. Og så har vi kvinner i Norge som kjemper for å innføre hijaben. Jeg forstår ikke. Da er du så privilegiert at du prøver å lage problemer som ikke finnes. Det er helt sykt. Du, veldig mange flotte tilbakemeldinger fra deg, Shrika. Takk skal du ha. Takk. Det var det vi hadde i programmet for denne gang. Denne gang. Denne gang.